Morn, morn! Det er lørdag ettermiddag, og det er fint vær. Jeg har allerede vært ute og løpe godt litt randet. Jeg hadde egentlig lyst til å teste de nye skoene, men så hadde jeg tenkt at jeg skulle gjøre en sånn 10 kilometers ting. Og da tenkte jeg det blir dumt hvis jeg får... Hvis jeg får liksom gnagsår av nye sko når jeg skal være ute så lenge, så jeg får heller liksom gå dem inn litt mer rolig, og så får de være med på litt sånn kortere turer og sånt først. Jeg tenkte jeg skulle gå ut i hagen nå og bare se litt på rosene. Og så har jeg lyst til å gå ned til den branntomta etter det huset som ble... brent opp på bursdagen min. Så tenkte jeg skulle se hvordan det ser ut der nede nå, fordi det har kjørt så utrolig mye biler med grus og stein og jord og div opp og ned, så jeg lurer på hvor de, hva holder de på med? Lager de hus av grus? Ingen vet. Så jeg skal gå ned der og sjekke hvordan det ser ut. Så kanskje jeg kan se om pusen har lyst til å være med på tur. Eller han andre fyren, men det høres ut som han driver og graver med noen ting utenfor nå, så kanskje han er opptatt. Jeg får se om noen har lyst til å være med. Hvis ikke, så blir det bare dere som får være med på tur. Tanja. Hei, pus! Mæ! Mæ! Ok. Pusen? Har du lyst til å være med på tur? Altså, når hun skjønte at vi begge var på vei nedover, så ville jo hun være med også. Han andre er her fremme. Her er jeg. Bak her er pusen. Kommer du, eller? Sånn. Så skal vi se om de har bygd et helt hus av grus. She was a quiet kid, she was no trouble at all, so she wasn't noticed, she was never shouted at, and she should be hating you for neglecting her and all the other quiet kids around. Let's build an army of silent kids. If we all whisper a little bit louder, the noise will be heard and we will be seen. She was the angel and so she was overlooked, playing the violin secretly. She wished she was one of those bastard kids, one of the noisy kids who got all the attention at school. Let's build an army of silent kids. If we all whisper a little bit louder, the noise will be heard and we will be seen. Build an army of silent kids. If we all whisper a little bit louder, the noise will be heard and we will be seen. Let's build an army of silent kids. We will destroy you. We will be the most powerful force the world has ever seen. Da fikk vi jo sett at de i hvert fall ikke har tenkt å bygge et hus av grus. Det vil si, dere fikk vel sett det sånn så vidt. For det kom liksom akkurat noen forbi. Og det er litt sånn pinlig å være sånn person som bare står og filmer ute. Jeg er ikke helt der ennå, merker jeg. Men det er jo veldig spennende å liksom se på hva som skjer der nede, og så får vi se hva slags hus som kommer opp på grusen etter hvert. Så, yes. Det er
lørdagskveld, så jeg tenkte jeg skulle klinke til med et kinderegg. Jeg kommet på en god idé forresten. Angående disse kindereggene. Jeg skal åpne det her, og så skal jeg fortelle om det. Skal vi se. Jeg glemte å riste på det. Det er i hvert fall noen ting jeg ikke har. Kult. Det er en sånn liten figur som har en fargeblyant i hodet. Som man jo har. Og så har den en greie å stå på. Hvis jeg får den til å stå her. Og så en sånn dings oppå, som man da kan ta av når man skal tegne med den. Kult! Jeg har en annen sånn som er en sånn gul-oransje. Så, da har jeg to av dem. Jo, det jeg har kommet på er jeg har i fjor så fikk jeg en julekalender som er en masse sånn små strikka votter, og så står det dagen liksom på strikka inn i mønstret. Nydelig julekalender. Og de vottegreiene, de er store nok til at de gule eggene liksom på kindereggene får plass nedi. Så jeg har tenkt å så pille av sjokoladen på 24 sånne egg, og så ha en sånn kindereggreie hver dag frem til julaften. Jeg synes selv det er en knakende god idé. Og da kan dere få være med på å lage kalenderen og full halloi, og så skal jeg prøve å få åpnet så mange som mulig av dem på vloggen i desember. Blir ikke det bra? Ok. Ha det bra alle sammen.